Jeg heter Charlotte Elise Gyllenhammar Nordstrøm. Det er det. Jeg er 25 år. Jeg bor i Trondheim. Jeg sitter som medlem for 2 år, og er på mitt andre år nå. Hva er det dette verket går ut på? Jeg har fått ansvar for fagfeltet seksuell helse, og så har jeg fått ansvar for fellesskap og mangfold fagfeltet, som vi nettopp har vedtatt. Hva er det du har fått av å sitte i landsrådet til Røde Kors Ungdom? Jeg har fått veldig mye erfaring innenfor fagfeltet sånn spesifikt. Ellers så holder jeg på å ta en utdannelse innenfor helseorganisasjon og kommunikasjonspsykologi. Så jeg har fått bruke alt det jeg lærer på universitetet i praksis. Hvorfor er du med i Røde Kors Ungdom? Fordi det gir muligheter til å skape prosjekter og gjøre endringer som man ønsker å gjøre i samfunnet. Har du opplevd noe morsomt du ønsker å dele med oss i sammenheng med Røde Kors og det å sitte i landsrådet? Ja, jeg endte jo opp med å stå modell for herpes da vi lanserte kampanjen vår i våres innen seksuell helse. Og ellers hadde vi en liten krig-disput med resepsjonsdamene her på hovedkontoret, da vi hang opp litt seksuelt ladet julepynt på juletreet i anledning 1. desember. Tusen takk.